Pasienten snakker usammenhengende, har stor taleflom, bruker neologismer. Jeg er ikke orientert for tid og sted, sier hun er Gerda Ring. Sattes på Haldol, 20 milligram. Grandiose vanforestillinger om at hun er en viktig person i en fjernsynsproduksjon. Q-medvirkende. Kamera 3, gå til programleder. 4 minutter til VB. Har ikke jeg akkurat født? Er unga mine døde? Nei. Er jeg i fengsel? Vi liker av medisiner, det må fattes tvangsvedtak. Har jeg tatt livet av barna mine? Nei, du har ikke gjort det. Mopp, topp, knopp, hopp, hopp, hopp! Så venter du litt her med dette, så går jeg og henter medisinerne dine. Kan ikke fortsette å amme sønnen på 2 måneder, da sier Sordinol går over i morsmelken. Jobber du i sminken? Har dere fått nye leppestifter? Den der kler du skikkelig godt, altså. Unnskyld at jeg spør så mye, jeg bare lurer på så immer mye, det er så himla mange ord som må ut, liksom. Så da lurer jeg egentlig på alt. Alt, smalt, jalt, salt, malt, halt, halt! Halt! Ja, det er tysk. Ja, det betyr stopp på tysk, ikke sant? Pasienten har klare psykotiske symptomer, assosierer mye, spesielt om språk og dialekter, og tror hun er forfatter. Du, er Anrita en engel? Hvordan slapp hun inn her? Jeg skjønner mindre og mindre. Ja, og så har du mikrofonen i øredobben. Hæ? Har du mikrofonen i øredobben? Ja. Guri meg. Det visste jeg ikke. Hallo? Hallo? Kan noen høre meg nå? Kan jeg sende en hilsen hjem?